Hei sånn og sammen, hjertelig velkommen til kaoset her I Disney Challenge. Her så, ja, ungene driver og leker og lager litt rot og alt. Snøhvit på vei til å lage mat til ungene, fordi de sultne, så jeg her når jeg kom inn, I hvert fall noen av dem. Og vi fikk jo et nytt sett med tvillinger I siste episode, så da mangler vi egentlig bare tre barn. Så jeg håper jo på trillinger da. Men ja, jeg vet jo ikke om det kommer til å skje, og jeg vet ikke hvordan jeg kan påvirke det på en måte. Jeg har også prøvd I denne episoden her å kutte ut MC Command Center, fordi jeg fikk et tips om at det kanskje kunne gjøre at spillet mitt bugga seg såpass som det gjorde I forrige episode. Og det var egentlig litt morsomt at noen av dere sammenlignet meg med Sinnataggen, og at det var jeg som var Sinnataggen. Jeg lo veldig av den kommentaren. Men det som at jeg har så kort lunte, og jeg eier ikke tålmodighet, så ja, det sa veldig pang I forrige episode. Så jeg håper ikke at jeg har skadet dere alt for mye, og at dere har lyst til å se på videre. Det håper jeg. Men her, Snøhvit går det bra med, så hun skal få lov til å fortsette å male. Vi trenger fortsatt penger. Og så må vi jo få Morten til å komme på besøk igjen. Jeg litt redd for egentlig å invitere han over. Jeg livredd for at han ikke skal dra igjen. Men ja, vi får dem bare gjøre det. Vi må peise på med flere unger. Så ja. Fire unger. Det begynner å bli litt kaos. Så jeg håper jo at de her snart vokser opp. Men det 5 dager igjen. Ah, filleren. 5 dager, og da det jo 7 dager. Så det ganske lenge igjen til de vokser opp her. Og det jo da egentlig jobben for meg begynner, for det da jeg må prøve å fullføre alle ambisjonene deres. Så jeg gleder meg ikke til det. Men hva skjer? Oi, jeg glemte helt av hva han bare. Skal vi se, fortelle engasjerende historie og bare gå rett på sak. Prøv å lage barn. Da skal de to gå hit, og hvor mye selger det for? 349. Ja, det mer enn det vi har nå. Du, har vi noen regninger? Jeg håper du skal betale de. Det gjorde jeg. Men jeg får jo nye I morgen, så får vi se hvordan det går. Ikke ferdig helt enda. Ungene her må egentlig få litt dusj og sånn. Du, ikke sånn. Du ikke så trøtt. Men, skal vi se. Brille sulten. Så han kan gå og ta seg en person. Hun gravid. Så det veldig bra. Og takk til den som lastet ned der. Neste mann han sulten. Ta mat. Neste mann der igjen. Trenger moro, så da går vi hit, stable. Neste deretter igjen, trenger sosial. Så hun kan da boble. Klem kjærlig. Vi bare trenger å få litt sosialt her. Kjær gøyal grimaser. Boker, kanskje? Der alle ungene ferdige, så da kan vi ta oss og legge vekk den. Etter det her så trenger Brille og bades, og han egentlig stupet, så jeg tror vi skal la han få seg en bil etter det der igjen. Det går litt sakte her, men ja. Han får moro ut av det, ta av klær og se på Snøhvit. Greit. Snøhvit egentlig litt sulten, så nei, ikke gjør det. For der Brille ferdig, og du kan bare sette fra deg det. Nei, jeg hadde glemt å kjøpe bal, for jeg måtte jo, på grunn av den bøggen, sånn at hun skulle føde,
så ble jo ikke det lagret. Da må vi sette inn den på nytt igjen her. Skal vi se, VVS og der. Kan du ta og gi Brille et skumbad? Men jeg tok han og ble fått... Nei! På potthjelp fra de snøhvitt, da. Kan du gå og ta deg en lur? Det er fortsatt litt treit, altså. Åh, god, kan du slutte? Jeg skjønner at du er sint, det ligger i navnet ditt. Nei. Oh, Jesus. Fått hjelp fra Snøhvit. Det er ikke stutrette hele gjengen her. Hvor er Morten nå? Har han beila? I så fall, jeg hadde skjønt hvorfor han hadde gjort det. I så fall, kan du slutte å gå? Kan du ta bryte med han? Hva er det egentlig? Det lurer jeg litt på. Åja, det er bare en lekegreie. Det var ikke noe mer enn det. Men du da, skal vi se. Kan du gå og få potthjelp fra Snøhvit? Det ble egentlig du også. Og han er sulten. Greit. Da, oi. Kan du gå og spise den? Åh, nå begynner mareritt, vet du. Nattetid for hele bunchen her. Du, historietid. Morten, egentlig han er så stuprøtt, altså jeg tror vi bare dropper den der historietid-greiene, altså. Bare går rett i seng. Historietid. Og historietid. Eller, jeg vet at jeg sa historietid, og jeg vet egentlig ikke helt hvorfor jeg sa det, men ja. Sånn. Da kan du gå på do. Så kan du mappe den, og så kan du rengjøre den. Der var ungene i seng, og de kommer til å våkne av mareritt ganske snart, så... nei, jeg tror ikke jeg har råd til det, til den lampa. Jo, det er akkurat råd til igjen. Da setter vi inn en sånn den. Der er den på vei ut, og så egentlig så burde vi ha hushjelp her, fordi det hadde kommet godt med. Men vet du, så har vi litt mat, og så tror jeg vi må rydde litt her. Der har han våknet opp, selvfølgelig av mareritt. Surprise! Kan du da gå og bryte litt med han? 2 timer, oh Jesus! Rydd opp, og rydd opp, og rydd opp. Så er det en søl inne her som vi kan ta rydd opp. Gjør den snart på vei ut, fordi det her tok 100 år. Kan du da gå og få en historie fra Morten? One eternity later. Kan du bare gjøre det jeg ber deg om? Les på sengen! Oh, Jesus Christ. Ja, kan du gå da? Kan du be om å gå? Åh, det går ikke an! Åh, god.
Les på sengen for småbarn. One eternity later. Da hun supertrøtt, så da går vi egentlig bare og legger oss. Og det et eller annet feil med Morten her, også fordi nå... Han gjør jo ingenting. Og jeg får ikke bedt henne om å dra, og nå satt han bare på en senga der, så han plutselig bare tisset på seg. Så jeg skjønner egentlig ikke helt hva som skjer der. Der lystig våken, og han har laget mat. Fint. Men jeg tror på at det til alle, så får jeg håpe lystig. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Løp, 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 løp! Åh, han stinker jo. Gå på potte, det kan vi få til. Lek med læreklasser, det kan vi få til. Søvnig evn, veldig sulten. Det kan vi da få til. Åpne og ta ut den der en to stykker. Gå og ta deg den. Er du på vei, eller? Nei, hvorfor? Hvorfor må de gå og løfte opp småungene hele tiden? Jeg gleder meg til det her vokser opp litt, så de kan være litt mer ansvarlig for seg selv. Der han ferdig med det, så da kan du gå og spørre om potthjelp fra faren din. Nei, jeg orker ikke noe sånn tull. Ja, men altså... Kan han ikke bare dra hjem? Men du, ta så våkne opp fint. Jeg håper jeg aldri trenger deg igjen. Kan du gå og bruke den først og fremst? Og så hvem det som trengte å gå på do? Det var altså lystig. Greit. Trenger du til å gå på do? Lystig. Og please lær deg det her nå. Du ikke så veldig sulten, men det, oi, det han. Så han må gå og ta en porsjon. Nei, jeg orker ikke det der. Sånn der. Åh, nei. Jeg har ikke ett eneste farlighetspoeng. Åh, 390. Der. Han trenger litt bad etterpå, men først og fremst så må vi prøve å få til do på alle. Hun går det greit med. Går greit der. Og det går greit der. Så da begynner vi da med førstemann her. For det så ut som alle sammen egentlig trenger et bad. Da begynner førstemann. Lystig. Det var vel egentlig bare sånn askepott-søvnig som ikke... Jo, vi trenger det jo. Så alle sammen trenger. Ok, vi må lage litt mat her. Nå er det krise her. Jeg har ikke råd til å... Shit! Jeg har tullet det til. Hva gjør jeg nå? Jeg har ikke råd til å... filleren. Jeg må selge noe. Jeg trenger minimum 50 simoleoner. Har jeg noe her? Det har jeg ikke. Har jeg noen sånne oppgraderingsting i... Kan jeg selge de? Nei. Kan jeg selge de? Nei. Filleren. De her trenger jeg jo ikke. De kan jeg bare selge. Nei, da fikk jeg egentlig ganske mye penger inn, så da trenger vi ikke gjøre noe mer med det. Så da går du og serverer middag, og du kan servere ostesmørbrød.
Jeg kommer til å bli så svære til slutt, fordi de bare spiser sånn usunt. Hva skjer her nå? Legg ned, ok. Why? Ok, random. Sånn. Sånn, kom alle rovdyr og spis. Se der, ta en person. Den er grei med. Oi, herregud, jeg er sulten av de ungene her. Og du kan ta deg litt mat. Hun må på do. Det var det nesten gode venner med lystig. Nå begynner snart hele leggerutinen her, så det var fint at ting skjer i dag. Du, hallo, du tisser snart på deg. Kan du slutt å gjøre det der da, hvis du ikke klarer å gjøre to ting samtidig. Herregud, du er svær. Jeg håper det er trillinger! Sånn. Nå kan Brille gå fortere og danse til musikk. Greit. Han er det greit med. Greit. Da går du og legger deg. Han trenger først og fremst potthjelp. Han er det greit med. Nei, egentlig ikke. Han trenger å gå på do. Hun går i bleia nå. Greit. Fikk porteferdigheter. Det er den verste beskjeden jeg noen gang har fått. Fordi jeg håpet egentlig litt på at jeg kunne klare det her alene snart. Det hadde vært fint. Der er du på vei dit. Og så sitter du der og bruker 100 år. Etter at det her er ferdig, så kan Brille få nei, fankeren. Det var feil. Det var feil. Sinnataggen trenger et bad. Bad. Bath me. Sånn. Der har vi den. Der går også mora opp. Det er bra. Og etter det så kan du da gå og spise litt, og så er vi ferdig med han. Neste dag er han, det går greit, og hun trenger et bad. Bad. Og til slutt da, så må vi begynne å ta vare på Snøhvit. Dårlig pottetrening. Det der er ikke... Nei, ikke deg i potta. Å, ok. Greit. Det er sånn jeg føler meg da, bare sånn. Korte, hva skjer? Greit, ok. Hva skjer da? Skumbad. Søvnig. Skumbad og søvnig. Og der sovner hun. Greit. Og der våkner hele bunchen av mareritt. Åh, Gud. Og dere vil se meg med 7 toddler, og jeg klarer ikke engang å ta vare på 4. Åh, Gud! Ok, vet du hva? I don't care. Vi får bare begynne å ta vare på Snøhvit her. Sånn, og så kan du gå og ta den dusj etterpå, og der somner du igjen. Greit. Vet du hva? Så tror jeg vi bare ønsker å legge oss. Brille, hva skjer med deg? Gå og legg deg. Sinnataggen er meget sulten. Greit. Åh, den har gått ut. Hva gjør vi her nå? Greit, bare prøv å ta en person. Se om det går. Åh, Jesus! Åh, kan du gå og spise den? Bare få opp litt søvn på, for så skal jeg gå og lage noen ny mat. For jeg tror ikke de ungene her har lyst på denne maten her.
Du kan gå og legge deg imens, og du kan gå og legge deg imens, og der våkner du av mareritt, selvfølgelig. Åh, kan du bare gå og lage litt mat her? Nei, ikke spis frokost, men server frokost og eggerør med bacon. Hvor lenge er det igjen nå? 6 timer til tredje trimester. Jeg tenker at vi prøver i hvert fall å komme oss gjennom den fødselen der, og så avslutter jeg etter det. For nå er vi så nærme fødselen at jeg kan ikke så godt bare fullføre svangerskapet. Jeg vet at episoden her er veldig like for tida, men det er på grunn av at det er stort sett bare noe kaos før ungene blir eldre. Fordi Brille har en nå 3 dager. Takk Gud for det. Der står hun da og spiser. Og så kan hun gå og legge seg etterpå. Der tar han seg noe mat. Jeg får bare ta resten av rovdyra sånn at hun får seg noe mat. For jeg er så supersultne. Og sånn der. Kan du gå og legge deg? Egentlig så kunne jeg tatt oss og leie inn en tjeneste. Leie inn en barnevakt her. For det trengs nå. Herregud, det er kaos her. Kan du legge ned ham? Barnepasser, 60 pluss 10 timen, det er helt greit. Og så er hun nødt til å gå og legge seg, for nå sovner jeg her. Men barnevakta kommer der nå. Hei der, jeg heter Kabir og er barnepasser. Så hyggelig å møte deg. Jeg kan mange ting. Leke, lage mat og hjelpe til med lekser. Og jeg bytter gjerne pleier og gjør rent hvis det trengs også. Dette blir nok en morsom dag. Jeg tror ikke det, Kabir. Du vet ikke hva du har i vente her. 24 timer på å betale regninger. Greit. Bare lag mer søppel her, du. Det er helt fint. Og når hun våkner, så er hun nødt til å begynne å male. Nei, jeg gidder ikke nærme seg. Der går jeg inn i tredje trimester nå. Så det er fint. Åh, der sovnet hun. Gå og legg deg. Søvn er bare et hjelpeløst barn, de andre bla bla bla, greit. Du kan gå hit og ta deg litt mat, ta en porsjon. Du trenger mat, gå og ta deg en porsjon. Og du trenger mat, og ta deg en porsjon. Vet du, må bare klippe helt til vi går inn i fødsel, fordi det her er så kaos. Yes! Endelig! Vi føder! Å, herregud, det her har vært det lengste oppholdet noensinne. Å, herregud, det her kjennes ut som 100 år få med babyen. Og vi blir med, og vi får ta med Morten. Oh my god, jeg tuller ikke, men jeg sier at jeg satt nesten 10 minutter i 3 på speed og ventet på at denne ungen skulle komme. Please, la det her være trillinger. Åh, Gud, please, vær trillinger, trillinger. Jeg orker ikke en graviditet her til. Men hvis det bare er tvillinger, så må jeg gå gjennom en graviditet til. Åh, herregud. Please, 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 vær trillinger. Åh, Gud, kom igjen nå. Nei, det sitter ingen der. Åh, Gud, bedre. Kan noen sette seg der? Vær så snill.
Ok, nå skjer det noe her. For det er spratt alle behovet hennes opp, så det er bra. Kan vi gå hit nå? Nei, det kan jeg ikke. Jeg håper virkelig ikke jeg har den der samme buggen som sist. Der går jeg i hvert fall dit, og vi har en ny lege nå. Prosessen kommer til å være like grotesk som alltid. Please, jeg trenger lenger. Please! Mens vi venter på at dette skal gå gjennom, så er jeg nødt til å se på navn, for jeg husker ikke de andre. Siste vi hadde var søvnig. Her har spillet hengt seg opp, så det er jo fint. Blygen, Prosit og Minsten. Greit. Det ble en gutt. Da blir det Blygen. Vær så snill. Nei, jeg fikk bare én! Åh! Du har jo fortsatt stor mage, da. Så hva betyr det? Har det blitt stor, eller er det bare en glitch? Er det bare en glitch, type? Ja, men da avslutter jeg nå. Og så ses vi igjen på torsdag med Disney. Ha det bra!